Kjære troende, kjære venner. Det er et privilegium som jeg svært glad i, nettopp å kunne hilse dere til jul på denne måten. I år er det en ekstra glede, for kirken er restaurert, eller vil si deler av den. De gamle altertavlene har fått en verdig ramme, og sidealtrene er satt opp igjen. For domkirken er hele bispedømmets kirke, der hvor alle har hjemstavnsrett. Den er også min kirke. Jeg gleder meg hver gang jeg feirer messen her, hver gang jeg møter menighet og tilreisende. Jeg er redd vi enda en gang må feire jul med restriksjoner på grunn av koronasmitte. Jeg vet mange av dere er både skuffet, mange av dem som har vært i frivillig innsats med å hjelpe folk på plass, er trette og motløse. Jeg ber dere holde ut enda litt. Vi vet at det kommer til å være en ende på pandemien, og vi ber alle om at den må komme snart. Jeg ber dere huske på pandemiens ofre i deres bønn. Da tenker jeg på dem som er død, på dem som sørger, for dem som har mistet eiendom og inntekt på grunn av pandemien. Husk dem alle i deres bønn når dere feirer jul. Det var en stor glede nettopp å kunne åpne kirkene i september. Det var en svært god opplevelse å kunne møte glade menigheter. Og vi trodde jo virkelig at vi skulle kunne fortsette sånn. Men vi må respektere myndighetenes avgjørelser, og ved å følge de råd vi har fått om vaksinasjon og avstand og det å desinfisere hender og hva det er, alt sammen, følg disse råd, for det vil gjøre pandemien kortere og mindre farlig. Jeg takker særskilt prestene og de frivillige som har holdt julen i gang. Det har vært en stor og slitsom innsats. Jeg ber Gud velsigne dere alle. Jeg feirer messen alle julens dager for dem som ikke kan komme i messe. Det vil si, det er for dem særskilt min bønn er. Vi ber om Marias forbønn. Vi ber om at hun som var Guds mor, også skal være vår mor, vi som tror på julens evangelium. En velsignet jul til dere alle.